Ja, hei og velkommen til Brimirudyr. Ja, for det er ikke bare Hellstrøm som har et slikt temperament. Det har alle gode kukka. Det er ikke for ingenting at de kaller meg for Vilmon fra Vågå. Men i dag så har jeg blitt bedt om å komme hit og ta Barbarossa. De sliter med et slikt dårlig økonomi, litt gjestig, og gjentatte episoder til Rennarød. Men dette skal jeg altså rydde opp i, og det er på tide å snu skuta rundt. Så følg med meg. Ja, hei. Hei, hei. Hei. Vær så god. Hei. Se her, ja. Her er slik bakkapotet. Med mais og rømme og alt. Den kom fort. Det er veldig slik de kaller for fast food, eller? Øl? Ja, takk som fråge, fruge. Men jeg tror jeg skal gjøre slik som en Hellstrøm. Jeg vil gå gjennom matlista. Ja, du tenker på menyen? Ja, tusen takk. Det hadde vært ordentlig møstle. Møstle? Ja, det betyr det samme som gilt. Koselig, artukt, sjøg eller snøft. Du, snakk norsk, da. Ja, jeg prøver. Det er jo helt tydelig at hun ble litt nervøs. Så jeg klarte å sette meg i respekt, og det er bra. Ja, da. Minimalisme, som de sier sjokk når landbrukstildelingen er klar. Det var mye dask og hyse her, ser jeg. Og noe som kaller for kebab. Det har ikke noe spelse eller noe messamsuppe. Vi har bare det som står på menyen. Ja. Jo, det kan jo være fint med slik en tydelig profil. Da blir det slik en kebab på meg. Ja, se her. Flotte farger og kreativt bruk til fremmende grønnsaker. Nei, nå må du ryddes opp. Vet du hva? Jeg tror ikke jeg smakket noe verre enn siden Bjørn Dæhlie serverte med slik gryte til bæver og hoggorm. Nei, nå skal man få høre sannheten. Den kommer jeg ut til å svi. Jeg må bare manne meg opp litt, tror jeg. Du, jeg tror jeg tek meg en slik en forfreskning, Lelle Ramon. En øl? Ja, hvis det ikke er for mye bry. Gresken, det var godt. Mor, kjære mor, kan du høre? Nå skal du ta og bytte ut kebabkjøttet med slik spelsøy. Og så kommer du kjøttet ut i kjøkket før jeg får stå slik en nyplukket jasse på grunnen. Pappa! Mor, kjære mor, nå har du fikk av. Nei, jeg skal vente på jassen. Hei, hallo! Nei, nå har jeg fått det her, altså. Faen, så har jeg finnet seg tid. Ut med dere! Ja, da var det slutt for denne gangen. I Brimirudyr. Jeg er glad for Barbarossa tok ansvar og kastet meg ut. For slekk og forskjell, det skal du aldri tolerere. For slekk en flott restaurant. Ja, her blir det spennende å komme åt. Ha det bra!